Statskog er Norges største grunneier. Statsforetaket, med i alt 114 ansatte, eier og forvalter en femtedel av Fastlands-Norge. Utenom skogsdrift driver de med jakt og fiske, tilrettelegging for friluftsliv og drift og utvikling av eiendommer. I dette programmet blir vi med to av de ansatte på skogsbefaring. Ved hjelp av en dronevideo skal de samle inn nyttige data om hogstarealer. Det bruker vi som et verktøy, da. Å fære over hogstflata driftet som er ferdig, til å kontrollere at ting er foretatt etter arbeidsbeskrivelse og så videre. Hei, jeg heter Kjell Anders Vikan. Jeg jobber som plansjef i Statskog SF på hovedkontoret i Namsos. Ansvarsområdet mitt det er å sørge for at skogressursdatabasen og skogressursen til Statskog er oppdatert til hver tid. Ved bruk av programvare simulerer Kjell Anders hvordan skogsområder vil se ut i fremtiden. Og for å kunne få til det, så har vi utviklet en del verktøy for å kunne få til det. Det er veldig mye datasystemer som overvåker alt som skjer i skogen. Vi har GPS-sporing på hver eneste maskin, rødt for den som hogger treene, blått for den som kjører det ut, lastbæreren, så vi kan se hvor vi har kjørt den, hvor tømmeret blir lagret, og hvor det vi ikke hogger igjen, og hvor vi lettest står igjen tre og spesielle områder for miljøhensyn. Og forskjellige områder i skogen har vi informasjon om, hvor høy den er, hvor mye tømmer det, og med en gang det hogges, så rapporteres det inn, slik at vi kan nesten hardtim for hardtim få oppdateringer på hvor mye tømmer er det som er tatt ut, og hvor mye står igjen. En sentral oppgave i Statskog er å bestyrke gode, fremtidsrettede løsninger. I Statskog så bruker vi mye ressurser på å skaffe oss kunnskap, utvikle systemer og følge miljøsertifiseringer for å sikre bruk av et bærekraftig skogbruk. For det er noe sånn at Statskog skal sikre og utvikle alle fellesskapets verdier for fremtiden. Vi bruker ganske mye ressurser i Statskog på å få til en skogsdrift som er langsiktig og bærekraftig. Vi har forpliktet oss til en lang rekke krav der vi skal ta hensyn til dyr, planter, friluftsinteresser, arbeidsforhold, sånn at vi jobber i skogen, og så videre, i såkalte sertifiseringsordninger. Som er Statskog sin store satsning på miljøhensyn og på å utvikle nye teknologier, så lager vi løsninger som kommer til gode for alle skogeiere i Norge og hele næringen for øvrig. Ifølge Ole Eian er tre et bærekraftig råstoff med mange bruksområder. Foredling av trevirke gir oss alt fra klær til smaken av vanilje. Det er helt sant. Man bruker tømmer til å lage vaniljesmak. For verden den er et store mengder med sjokolade, is og kake. Og det er kun 2% av all vaniljesmaken som kommer fra den naturlige vaniljeorkideen. 90% det kommer fra olje gjennom kjemiske prosesser. Men nå er det stadig mer som lages av tømmer, og i Norge så har vi blitt ledende på å bruke tre som kilde til å lage vaniljesmak. Så neste gang du smaker på en softis, så er den søte smaken kanskje fra et norsk grantre. Han mener skog er en del av klimaløsningen. Når en jobber med skog, så må en tenke langsiktig. Hogger en et tre, så må en plante et tre. Og vi i Statskog planter årlig over 1 million med tre. Og de små treene vi planter, de blir jo ikke stor før om en 60-100 år. Så den skogen vi har i dag, den var jo en liten spire når besteforeldrene mine var små. Og derfor er det også viktig at vi i dag investerer i skogen, sånn at de som går i barnehagen i dag, har en skogressurs å bruke når de blir større. Når vi jobber i Statskog med forvalt skog, så er vi med å prøve å løse de store utfordringene, klimakrise og naturkrise. For gjennom bruken av skogen skal vi prøve å legge til rette for både fangst av CO2 i skogen, vi skal levere bærekraftig treverk til det grønne skiftet, og vi skal sikre at det store mangfoldet som lever i skogen skal få fortsette å gi gode opplevelser til alle som besøker den i fremtiden.